Hallo, frøken. Hva skal vi ha i dag? Skal vi norsk, engelsk eller matte? Eller skal vi ha svømming? Driter jeg i. Ja, hva vil Jeg går på matte. Kan du drepe deg? Det er du god i. Hva er 6 pluss 2? Tror du jeg vet det? Jeg gikk ikke på skole. Det er... Hva er svaret? Uke 7. Ja, det vet jeg, men... Uke 7. Hvorfor skriver du ned der? Gå og finn svaret på 6 pluss 2. Greit. Hva er svaret? Vent litt. Hva er svaret? Hva er svaret? Sorry, jeg er på Facebook. Ok, jeg ringer ut selv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 10, 6. Ja, Åh, 89. hvor fikk du det fra? 2 pluss 2? Ok. Du, jeg må lære deg noe. Jeg vet du ikke er smart. Hva er det du gjør? Prøver du deg smart, eller? Klarer ikke særlig bra. Ikke heller. Her er det jeg liker. Det skal liksom være modeller. Der har vi da opp side 140 noe der. Side 6. Ja. Hvilken side er side 6? Vet ikke, spør ikke meg. Bruk det her. Den hjelper deg å tenke. Er dette en viskelav? Ja, sikkert. Og vi skal måle. Viskelær er 43. Viskelær er 43. Du er smart. Hva er det du gjør for noe, da? Shit, den er blyanten. Du er den beste eleven jeg noen gang har sett. Lese, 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 lese. Hva skal du lese? Se, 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 se. Nu... Kan ikke si det høyt. Ok. Hva er det damer står der? Gjør det. Gjør det. Gjør hva? Hva skal jeg gjøre? Ja vel da. Jeg gidder ikke at du skal gjøre det. Ikke gjør det. Ikke gjør det. Ikke gjør